Leksjon 1. Hundevennlige områder. Morgen, Anna, hørte du om den nye hundeparken i nærheten? Hei John, ja. Jeg hørte at den har et turområde og kan gi hundesenger. Det er flott. Er det en ekstra avgift for å bruke fasilitetene? Jeg tror det er gratis for alle hundeeiere, noe som er fantastisk. Det er fantastisk. Det oppfordrer flere til å ta med kjæledyrene sine. Nøyaktig. Hunder trenger plass til å leke og sosialisere. Tror du det vil bli et populært sted i nabolaget? Definitivt. Det er en fantastisk måte å bygge et fellesskap på. Jeg gleder meg til å ta Luna dit. Hun vil elske det. Hunder trives i slike miljøer. Leksjon 2. Ladestasjoner. Hei Anna, du kan enkelt finne et sted å lade telefonen din her. Hei John, det er veldig praktisk. Hvor nøyaktig? Det er ladestasjoner i hele kjøpesenteret. Det er nyttig. Det er viktig å holde kontakten mens du handler. Nøyaktig. Det sparer deg for å bekymre deg for batterilevetiden. Bruker du ofte ladestasjoner? Ja, spesielt når jeg er ute i lange perioder. Jeg burde begynne å gjøre det. Det er en smart idé. Det er det virkelig. I tillegg gjør det shopping morsommere. Absolutt. En fulladet telefon er et must i disse dager. Leksjon 3. Teatereventyr. Hei Anna, hørte du om stykket som heter Hans og Grete? Hei John, ja. Det høres fortryllende ut. Er du involvert i det? Jeg skal spille rollen som heksen. Det er en ganske utfordrende rolle. Det er spennende. Hvordan forbereder du deg på det? Jeg studerer karakterens motivasjoner og ser etter. Det er en flott tilnærming. Heksa er en kompleks karakter. Nøyaktig. Jeg ønsker å fremstille henne på en måte som fenger publikum. Jeg tror du kommer til å gjøre det fantastisk. Har du øvd mye? Ja, vi har hatt flere øvinger, og det går bra sammen. Det er fantastisk. Jeg gleder meg til å se prestasjonen din. Leksjon 4. Livet i Ontario. Morgen Anna, jeg bor i Ontario, og det er ganske variert her. Hei John, jeg er enig. Selv i Ontario kan livet være ganske annerledes. Nøyaktig. Hver region har sin egen unike kultur og sjarm. Ja, landskapene varierer så mye fra by til landsbygd. Hva liker du best med å bo her? Jeg elsker de pulserende lokalsamfunnet og mangfoldet av aktiviteter som er tilgjengelig. Det er sant. Det er alltid noe som skjer, uansett årstid. Ja, og festivalene er en fin måte å oppleve lokale tradisjoner på. Har du deltatt på noen festivaler i det siste? Jeg dro på matfestival forrige måned, det var herlig. Leksjon 5. Feire jul. Hei Anna, hvordan feirer du begivenhetene ved Jesu Kristi fødsel? Hei John, vi har vanligvis en familiesammenkomst og et spesielt måltid. Det høres deilig ut. Hvilke retter lager du vanligvis? Vi lager tradisjonelle retter, som helstekt kalkun og ulike desserter.
Nydelig. Har du noen spesielle tradisjoner under feiringen? Ja, vi husker de 3 vise menn og deres gaver til Jesus. Det er en meningsfull tradisjon. Det gir dybde til feiringen. Nøyaktig. Det understreker ånden til å gi og familie. Har du noen gang vært med på et julespill? Ja, jeg spilte en engel en gang. Det var en minneverdig opplevelse. Leksjon 6. Hotellordninger. Morgen Anna, kan vi også be om en vekker klokken 6 i morgen? Hei John, ja, det kan lett ordnes. Tor. Vi må få en tidlig start på turen. Absolutt. En tidlig oppvåkning vil gi oss nok tid til å forberede oss. Jeg vil sørge for at vi ikke går glipp av flyet vårt. Det er en smart plan. Det er alltid bedre å være trygg enn å beklage. Nøyaktig. Har du pakket alt til reisen? Nesten. Bare noen få varer i siste liten å kaste inn. Leksjon 7. Alternativer for sunne desserter. Hei Anna, hva er din favorittdessert? Hei John, jeg elsker desserter. Kanskje litt frisk frukt som jordbær eller blåbær. Det er en gode valg. De er sunne og deilige. Ja, og de gir en forfriskende godbit om sommeren. Har du noen gang prøvd å lage en fruktsalat? Jeg har. Det er enkelt og morsomt å blande forskjellige smaker. Nøyaktig. Du kan legge til litt yoghurt for ekstra kremetet. Det høres herlig ut. Det skal jeg prøve neste gang. Det er også en perfekt dessert for sammenkomster. Definitivt. Den er fargerik og appellerer til alle. Leksjon 8. Strategisk planlegging. Hei Anna, la oss allokere ressurser tilsvarende for prosjektet vårt. Hei John, det høres ut som en klok tilnærming. Hvordan bør vi starte? Jeg tror vi først bør identifisere våre prioriteringer og nøkkeloppgaver. Absolutt. Når vi har en klar retning, kan vi fordele ressursene effektivt. Tor, vi bør også overvåke konkurrentene for å ligge i forkant i markedet. Ja, å forstå strategiene deres kan gi verdifull innsikt. Nøyaktig. Det hjelper oss å tilpasse og forbedre våre egne planer. Synes du vi bør sette spesifikke målestokker for fremgangen vår? Ja, sporing av prestasjonene våre vil holde oss motiverte. Jeg er enig. Det er viktig å feire milepæler underveis. Leksjon 9. Overvinne tilbakeslag. Morgen Anna, jeg møtte nylig et tilbakeslag på jobben. Hei John, det er leit å høre. Hva skjedde? Det var en forsinkelse i prosjektleveransen på grunn av uforutsette omstendigheter. Det kan være frustrerende. Hvordan takler du det? Det var et tilbakeslag i et par dager, men heldigvis kom jeg raskt tilbake. Det er imponerende. Hvilke strategier brukte du for å gjenopprette? Jeg revurderte prioriteringene mine og kommuniserte med teamet mitt. Kommunikasjon er nøkkel. Det hjelper alle å holde seg på linje. Nøyaktig. Det sørget for at vi kunne overholde våre reviderte frister. Det er flott å se hvordan du gjorde en utfordring til en mulighet. Leksjon 10.
Skulpturens fascinasjon. Hei Anna, jeg synes også skulptur er fascinerende. Hei Jon, jeg også. Det gir kunsten en unik dimensjon. Nøyaktig. Måten lyset samhandler med forskjellige materialer er fantastisk. Ja, og hver skulptur forteller en historie på sin egen måte. Hvilken type skulpturer foretrekker du? Jeg liker veldig godt abstrakte skulpturer, de fremkaller følelser kreativt. Jeg setter pris på realistiske skulpturer siden de fanger intrikate detaljer. Begge former har sin egen sjarm. Har du en favorittartist? Jeg beundrer Henry Moore for hans uttrykksfulle former. Han er et strålende valg. Arbeidet hans resonerer virkelig med mennesker. Leksjon 11. Livet på familiegården. Morgen Anna, visste du at Lincoln tilbrakte tid på en familiegård? Hei Jon, ja. Det formet hans forståelse av hardt arbeid, ikke sant? Absolutt. Han jobbet også som arbeider i denne tiden. Det er fascinerende. Det må ha lært ham verdifulle livsleksjoner. Ja, det utviklet hans karakter og arbeidsmoral. Hvordan tror du det påvirket hans lederskap senere? Det hjalp ham sannsynligvis til å forholde seg til vanlige menneskers kamper. Den forbindelsen er viktig for enhver leder. Nøyaktig. Å forstå røttene dine kan lede dine beslutninger. Det er inspirerende å se hvordan tidlige erfaringer former gode ledere. Leksjon 12. Familiesamlinger. Hei Anna, jeg liker det når hele familien min er sammen. Hei Jon, det er fantastisk. Familiesammenkomster kan være så gledelige. Det er de virkelig. Jeg har ikke mange søskenbarn som noen har. Det er greit. Kvalitetstid med familien er det som betyr noe. Absolutt. Vi har det alltid gøy å spille spill og dele historier. Det høres herlig ut. Det er de små øyeblikkene som skaper varige minner. Ja, og det styrker båndene våre også. Sikkert. Hva er din favorittfamilietradisjon? Vi har en grytemiddag hvor alle tar med en rett. Det er en nydelig idé. Mat bringer alltid folk sammen. Leksjon 13. Utforske nye smaker. Hei Anna, jeg har nylig funnet en butikk som har noen nye importerte snacks. Hei Jon, det høres spennende ut. Hva slags snacks oppdaget du? De har eksotiske chips og en rekke godteri fra forskjellige land. Så gøy. Jeg elsker å prøve snacks fra hele verden. Jeg også. Det er en fin måte å oppleve ulike kulturer på. Absolutt. Fant du noe spesielt interessant? Ja, jeg prøvde noen krydrede mangochips. De var deilige. Det høres fantastisk ut. Jeg liker søte og krydrede kombinasjoner. Nøyaktig. Det gir en unik vri på smakene. Jeg må besøke den butikken snart og sjekke den ut selv. Leksjon 14. Spise på et budsjett. Morgen Anna, å spise ute kan være dyrt, ikke sant? Hei Jon, absolutt. Det er viktig å finne budsjettvennlige alternativer. Har du prøvd lokal mat? Det er ofte deilig og rimelig. Ja.
Gateselgere tilbyr vanligvis autentiske smaker til gode priser. Nøyaktig. I tillegg er det en morsom måte å utforske lokalmat. Jeg er enig. Hva er din favorittgatematrett? Jeg elsker taco fra en lokal leverandør, de er alltid så ferske. Taco er fantastisk. Jeg liker variasjonen av pålegg tilgjengelig. Ja, alt handler om å tilpasse måltidet ditt. Jeg tror jeg tar meg litt taco til lunsj i dag. Leksjon 15. Matopplevelser. Hei Anna, jeg har hørt gode ting om den nye restauranten i sentrum. Hei John, det høres bra ut. Hva er spesielt med det? De fokuserer på sesongens råvarer og bærekraftig praksis. Det er imponerende. Hva med ventetiden? Det kan variere, men generelt ikke for lenge, spesielt i lunsjtiden. Det er en lettelse. Jeg liker ikke å vente for lenge på et måltid. Samme her. Det er hyggelig å nyte et måltid uten langvarig forsinkelse. Jeg må sjekke det ut snart. Noen anbefalinger fra menyen? Jeg har hørt at deres stekte grønnsaksfat er et must-prøve. Det høres deilig ut. Jeg vil definitivt bestille det når jeg går. Leksjon 16. Utnytte teknologi. Morgen Anna, la oss laste ned den nye appen for prosjektet vårt. Hei John, perfekt idé. Hvilke funksjoner tilbyr den? Den har verktøy for samarbeid og oppgavehåndtering som vi trenger. Det er viktig for å holde seg organisert. Har vi alle materialene? Ja, jeg har samlet alt vi trenger for å komme i gang. Stor. Jeg tror denne appen vil øke produktiviteten vår betraktelig. Nøyaktig. Det er spennende å se hvordan teknologi kan hjelpe oss. Jeg er enig. Det vil effektivisere arbeidsflytten vår og spare tid. Leksjon 17. Sunne matvaner. Hei Anna, det er en flott strategi for å opprettholde et sunt kosthold. Hei John, takk. Trener du også porsjonskontroll? Ja, jeg synes det er nyttig å unngå overspising under måltider. Absolutt. Det er viktig å lytte til kroppens signaler. Nøyaktig. Mindre tallerkener kan lure hjernen din til å føle seg mett. Det er et smart tips. Jeg fokuserer også på balanserte måltider. Høyre. Det er viktig å inkludere en rekke matvaregrupper. Jeg tror det hjelper med generell ernæring og tilfredshet. Leksjon 18. Skape en koselig atmosfære. Hei Anna, jeg tror å legge til noen planter kan gi varme og hygge til rommet. Hei John, det er en god idé. Planter får virkelig et rom til å føles levende. Nøyaktig. De forbedrer også luftkvaliteten, noe som er en bonus. Ja, og ulike planter kan skape ulike stemninger i et rom. Hvilke typer planter foretrekker du for innendørs? Jeg elsker sukkulenter. De krever minimal pleie og ser vakre ut. Sukkulenter er fantastiske. De gir en fin touche uten for mye vedlikehold. En annen ting å vurdere er belysningen. Det kan forbedre stemningen. Absolutt. Myk belysning skaper en avslappet og innbydende atmosfære. Jeg er helt enig. Det gjør en stor forskjell i hvordan et rom føles. Leksjon 19. Shopping for moro skyld.
Morgen, Anna, jeg planlegger å sjekke ut noen butikker denne helgen. Hei John, det høres gøy ut. Hvilke butikker har du tenkt å sjekke ut? Jeg vil utforske det lokale håndverkermarkedet og en ny vindtagerbutikk. Det er spennende. Håndverksmarkeder har ofte unike håndlagde varer. Ja, og jeg elsker å støtte lokale artister. Det føles mer personlig. Jeg er enig. Vintagerbutikker kan også tilby noen skjulte skatter. Nøyaktig. Du kan finne unike stykker som forteller en historie. Har du en bestemt vare i tankene du leter etter? Jeg håper å finne et unikt kunstverk til stuen min. Det er en fantastisk idé. Kunst kan virkelig binde et rom sammen. Leksjon 20. Fellesskap og aktiviteter. Hei Anna, jeg har lagt merke til et økende antall store superkirker i området vårt. Hei John, ja. De organiserer alle slags aktiviteter for medlemmene sine. Nøyaktig. Det virker som de fremmer en sterk følelse av fellesskap. Det gjør de. Mange tilbyr støttegrupper og sosiale arrangementer. Det er flott for å bygge relasjoner mellom medlemmene. Absolutt. Disse kirkene gir vanligvis også ressurser til familier. Det er interessant hvordan de tilpasser seg for å møte samfunnets behov. Ja, det gjenspeiler den skiftende dynamikken i samfunnet. Jeg lurer på hvordan de balanserer sine åndelige og sosiale oppdrag. Det handler om å skape et innbydende miljø der alle føler seg inkludert. Leksjon 21. Omfavne kreativitet. Morgen, Anna, jeg tror at det handler om å eksperimentere og ha det gøy med kunst. Hei John, jeg er helt enig. Kreativitet skal være hyggelig. Ja, og det lar oss uttrykke oss på unike måter. Nøyaktig. Har du noen favorittmedier du liker å jobbe med? Jeg liker å male, det er så befriende å se farger komme til liv. Det høres fantastisk ut. Jeg personlig elsker å jobbe med leire. Skulptering må være et fantastisk kreativt utløp. Det er det virkelig. Det er noe tilfredsstillende med å forme leire. Ikke bekymre deg for resultatet, bare nyt prosessen. Ja. Reisen med å skape er ofte mer givende enn sluttproduktet. Leksjon 22. Globale bidrag. Hei Anna, jeg leste at landet er beriket av arbeidet som gjøres av dets utenlandske byråer. Hei John, det er sant. Ikke-statlige organisasjoner spiller også en viktig rolle. Absolutt. De gir støtte på ulike områder som utdanning og helse. Ja, og de tar ofte opp problemer som regjeringer kan overse. Det er inspirerende å se hvordan de har en positiv innvirkning globalt. Definitivt. Deres innsats kan føre til betydelige endringer i lokalsamfunn. Hvordan tror du vi kan støtte disse organisasjonene lokalt? Vi kan stille vår tid frivillig eller delta i innsamlingsarrangementer. Det er en god idé. Hver liten bit er med på å gjøre en forskjell. Ja. Sammen kan vi bidra til en bedre fremtid for mange. Leksjon 23. Kunstmateriell og praksis. Hei Anna, jeg skal ta et par små lerreter å øve på. Hei John,
det høres ut som en flott plan. Ikke glem å få en palett for å blande farger. God idé. Å blande farger kan virkelig forbedre maleriene mine. Absolutt. Har du en spesifikk teknikk i tankene for din praksis? Jeg vil eksperimentere med å blande farger og lage teksturer. Det er spennende. Teksturer kan gi dybde til kunstverket ditt. Ja, jeg er ivrig etter å se hvordan forskjellige teknikker vil forvandle stykkene mine. Det handler om å utforske kreativiteten din og finne stilen din. Nøyaktig. Jeg tror praksis er nøkkelen til forbedring. Jeg gleder meg til å se hva du lager. Leksjon 24, stemmer og sang. Moren Anna, jeg har lav stemme, men søsteren min har høy stemme. Hei John, det er interessant. Er hun sopran? Ja, det er hun. Stemmen hennes er så lys og klar. Det må være deilig å høre. Synger dere noen gang sammen? Av og til, men jeg pleier å holde meg til å snakke. Det er flott at dere begge har forskjellig vokalområde. Ja, det gir variasjon når vi opptrer sammen. Tror du at du noen gang ville tatt sangtimer? Kanskje. Det ville vært morsomt å utforske vokalområdet mitt mer. Det høres ut som en fantastisk idé. Leksjon 25, teknologiens utvikling. Hei Anna, visste du at den amerikanske regjeringen i 1969 sponset et program for å utforske datamaskiner? Hei John, det visste jeg ikke. Hva handlet programmet om? Den fokuserte på å utvikle måter for datamaskiner å kommunisere effektivt. Det er fascinerende. Det må ha vært revolusjonerende på den tiden. Absolutt. Det la grunnlaget for moderne databehandling. Teknologien har utviklet seg så mye siden den gang. Ja, og det fortsetter å endre seg raskt. Hva tror du er neste? Jeg tror fremskritt innen kunstig intelligens vil forme fremtiden. Leksjon 26, daglige rutiner og trening. Morgen Anna, hvordan går dagen din? Hei John, ganske bra. Jeg har akkurat fullført treningsøkten. Det er flott. Hva slags trening gjorde det? Jeg trente en blanding av kondisjonstrening og styrketrening. Det føltes oppkvikkende. Hyggelig. Jeg elsker hvordan trening øker energien min. Nøyaktig. Det hjelper også å rydde tankene mine for dagen som kommer. Har du en favoritt-treningsrutine? Jeg liker yoga, det holder meg fleksibel og sentrert. Leksjon 27, kommunikasjon og forståelse. Hei Anman, jeg har tenkt på hvordan misforståelse bare oppstår når folk hever stemmen. Hei John, det er sant. Det kan eskalere konflikter raskt. Nøyaktig, men det er viktig for begge parter å kommunisere rolig. Ja, tidlig kommunikasjon er nøkkelen til å løse problemer effektivt. Jeg synes det hjelper å puste litt før jeg svarer. Det er en flott strategi. Det gir mulighet for mer gjennomtenkte samtaler. Jeg tror empati spiller en viktig rolle for å forstå hverandre. Absolutt. Å sette oss selv i andre sted kan endre perspektiver. Leksjon 28, friidrettens verden.
Hei Anna, visste du at friidretten inkluderer mange forskjellige idretter? Hei John, virkelig? Hva slags arrangementer er inkludert i friidrett? Vel, det er sprint, langdistanseløp og til og med hekk. Det er fascinerende. Jeg liker å se stafettene, de krever godt teamarbeid. Absolutt. Stafettpinnen kan gjøre eller bryte løpet. Ja, presisjon er avgjørende. Hva med feltarrangementer? Hendelser som lengdehopp og kulestøt er også ganske spennende. Jeg er enig. Det er utrolig å se utøvernes dyktighet og styrke. Har du et favorittarrangement å se eller delta på? Jeg elsker høydehoppet, det ser så elegant ut når det gjøres riktig. Leksjon 29, sikkerhetsopplevelse på flyplasser. Moren Anna, hadde du noen problemer med sikkerhetskontrollene på flyplassen? Hei John, egentlig ikke. Jeg passet på å følge alle retningslinjene. Det er smart. Å forberede seg på forhånd kan spare mye tid. Nøyaktig. Jeg hadde veskene mine i en klar pose og skoene av før køen. Det er en god idé. Det hjelper virkelig å holde ting i gang jevnt. Ja, og det å være organisert gjør opplevelsen mindre stressende. Møtte du noen hjelpsomme ansatte under prosessen? Heldigvis, ja. De ga klare instruksjoner og var veldig høflige. Det er betryggende å høre. Det utgjør en stor forskjell når du reiser. Helt. En positiv holdning kan lette spenningen ved sikkerhet. Leksjon 30, utforske naturen. Hei Anna, definitivt. Vi bør vurdere å utforske en nærliggende nasjonalpark. Hei John, det høres fantastisk ut. Det er så mange vakre stier å gå. Nøyaktig. Jeg elsker å være omgitt av natur og frisk luft. Jeg også. Det er forfriskende og en fin måte å slappe av på. Har du en spesiell park i tankene? Ja, jeg har hørt gode ting om Maplewood nasjonalpark. Jeg har hørt om det. Naturen der skal visstnok være fantastisk. Ja, og jeg tror vi kanskje til og med får øye på noe dyreliv. Det ville vært fantastisk. Jeg liker alltid å se dyr i deres naturlige habitater. Samme her. La oss planlegge en dagstur snart. Leksjon 31, trives i nye markeder. Moren Anna, er du klar for dagens diskusjon om hvordan du kan trives på nye markeder? Hei John, absolutt. Det er et viktig tema for bedrifter i dag. Ja, det kan være ganske utfordrende å tilpasse seg ulike markeder. Jeg er enig. Å forstå lokal kultur og forbrukeratferd er avgjørende. Nøyaktig. Markedsundersøkelser spiller en stor rolle i det. Definitivt. Det hjelper med å identifisere muligheter og potensielle fallgruver. Hvilke strategier tror du er effektive for å gå inn i nye markeder? Å bygge partnerskap med lokale bedrifter kan være svært fordelaktig. Det er et flott poeng. Det fremmer tillit og troverdighet i samfunnet. Ja, og det kan føre til verdifull innsikt om markedet. Leksjon 32, håndtere skumle filmer. Hei Anna, noen ganger må jeg lukke øynene hvis filmen blir for skummel. Hei John, jeg kjenner meg helt igjen. Skrekkfilmer kan være intense.
Nøyaktig. Spenningen kan til tider være overveldende. Ja, og lydeffektene forsterker ofte fryktfaktoren. Jeg opplever at det å ta en pause under en skummel scene hjelper meg å takle. Det er en god strategi. Det lar deg gjenvinne fatningen. Har du en favorittsjanger av filmer bortsett fra skrekk? Jeg liker komedier, de letter stemningen etter en spent film. Komedie er perfekt for det. Latter er en fin måte å slappe av på. Absolutt. Alt handler om balanse i filmvalg. Leksjon 33, lokalt helsevesen. Hei Anna, ja, det er et sykehus bare noen kvartaler unna her. Hei John, det er praktisk. Er det et stort anlegg? Ja, det er det. De tilbyr ulike tjenester, inkludert akutthjelp. Det er flott. Det er viktig å ha lett tilgang til helsetjenester. Absolutt. Det gir trygghet, spesielt i nødstilfeller. Vet du om de har spesialiserte avdelinger? Ja, de har avdelinger for pediatri, kardiologi og mer. Det er imponerende. Det viser at de imøtekommer et bredt spekter av behov. Ja, og de har også et dedikert team med spesialister. Det er betryggende å vite kvalitetspleie er i nærheten. Leksjon 34, innkjøp av dagligvarer. Morgen Anna, perfekt ryddegang. La oss gå til matbutikken nå. Hei John, god idé. Jeg må hente litt frisk frukt og grønnsaker. Samme her. Ferske råvarer er avgjørende for måltidene mine. Absolutt. Har du en spesifikk oppskrift i tankene? Jeg tenker på å lage en fargerik salat. Det høres deilig ut. Jeg elsker salater med variert tekstur. Ja, å legge til nøtter og frø kan virkelig forbedre smaken. Definitivt. De gir en fin crunch til retten. La oss også se etter organiske alternativer. Flott idé. Økologiske produkter smaker ofte bedre også. Leksjon 35, byggeforsvar. Hei Anna, vi vil bygge vårt forsvar utover utfordringen så svakhet ikke inviterer til utfordring. Hei John, det er en kraftig uttalelse. Det er viktig å være proaktiv. Nøyaktig. Å styrke vår posisjon kan forhindre potensielle trusler. Ja, og det gjelder ikke bare sikkerhet, men også personlig vekst. Absolutt. Vi må utvikle motstandskraft i livene våre. Det handler om å forberede seg på utfordringer før de dukker opp. Høyre. Tror du teamarbeid spiller en rolle i å bygge forsvar? Definitivt. Å samarbeide med andre kan styrke vår styrke. Sammen kan vi møte utfordringer mer effektivt. Ja, enhet er en mektig kraft for å overvinne hindringer. Leksjon 36, smykkevalg. Hei Anna, jeg vil kjøpe et armbånd. Hva slags halskjede liker du? Hei John, jeg foretrekker delikate halskjeder med enkle design. Det høres deilig ut. Minimalisme kan være ganske elegant. Ja, det gir mulighet for allsidig stiling. Har du et favorittmateriale til smykkene dine? Jeg liker gull, den gir et varmt preg til ethvert antrekk. Gull er tidløst.
Jeg tenker på et lærerbånd for en kasualdok. Det er et godt valg. Skinn kan legge til en robust sjarm. Nøyaktig. Den er perfekt for hverdagsbruk. La oss sjekke ut noen butikker sammen. Leksjon 37. Innovasjoner fra fortiden. Måren Anna Tyskland tidlig på 1900-tallet var fascinerende. Hei John, ja. En amerikansk ingeniør ved navn Henry Ford utviklet en revolusjonerende prosess. Han introduserte samlebåndet, som endret produksjonen for alltid. Absolutt. Det gjorde produksjonen mer effektiv og økonomisk. Ja, og det reduserte kostnadene betydelig for forbrukerne. Det er utrolig hvordan en innovasjon kan påvirke en hel bransje. Faktisk. Fords metoder påvirker mange sektorer utover biler. Hva tror du er de varige effektene av arbeidet hans? Jeg tror det satte scenen for moderne masseproduksjonsteknikker. Ja, og det fortsetter å forme bransjer i dag. Leksjon 38. Rydd opp for et bedre liv. Hei Anna, jeg gleder meg til å ha et rotfritt hjem og bedre antrekksvalg. Hei John, det høres ut som et fantastisk mål. Hvordan planlegger du å starte? Jeg tenker på å organisere skapet mitt først. Det bugner av klær. Det er en god idé. Et godt organisert skap kan gjøre det mye lettere å kle på seg. Nøyaktig. Dessuten hjelper det meg å se hva jeg faktisk har på meg. Har du noen spesifikke ting du ønsker å donere? Ja, definitivt. Jeg har flere plagg jeg ikke har brukt på over et år. Det er perfekt. Noen andre kan finne dem nyttige. Ekte. Jeg vil også fokusere på kvalitet fremfor kvantitet i garderoben min. Absolutt. Å investere i allsidige plagg kan virkelig heve stilen din. Leksjon 39. Tankefulle gaver. Hei Anna, det er en god idé. Hva trenger du til vennens gave? Jeg vurderer å skaffe et nytt sett med kjøkkenutstyr til henne. Det høres gjennomtenkt ut. Gode redskaper kan gjøre matlagingen mye morsommere. Ja, og hun elsker å prøve nye oppskrifter. Det vil være et perfekt tillegg til kjøkkenet hennes. Har du vurdert å legge til en kokebok for den? Det er en genial idé. Det ville inspirere henne til å utforske nye retter. Nøyaktig. En temagave kan være mer meningsfull. Ja, og det viser at du har tenkt på det. Jeg elsker gaver som oppmuntrer til kreativitet og utforskning. Jeg også. Det gjør at gaven føles spesiell og personlig. Leksjon 40. Planlegging av en kort tur. Morgen Anna ikke ennå. Jeg vurderer å gå en kort tur. Noen forslag? Hei John, hva med en helgetur til fjells? Det høres forfriskende ut. Jeg elsker naturen og friluftslivet. Ja. Naturen er vakker, og det er en fin måte å slappe av på. Nøyaktig. Har du en bestemt destinasjon i tankene? Jeg har hørt gode ting om Silver Lake, den har turstier og en nydelig innsjø. Det høres perfekt ut. Jeg kunne trenge litt fotturer og frisk luft. I tillegg kan du nyte litt fredelig tid ved vannet. Absolutt. Jeg skal begynne å se på overnattingssteder.
Stor. Planlegging fremover vil gjøre turen enda morsommere. Leksjon 41. Demokratiske verdier. Hei Anna, verdens mest oppriktige demokrat, den hellige Frans av Assisi, er ganske inspirerende. Hei John, ja. Hans verdier går igjen hos mange mennesker i dag. Absolutt. Hans vekt på medfølelse og ydmykhet er tidløs. Og hans tro på å hjelpe de mindre heldige stemmer overens med demokratiske idealer. Nøyaktig. Det er forfriskende å se slike verdier fremmet. Tror du læren hans påvirker det moderne demokratiet? Jeg tror det. De minner oss om viktigheten av empati i styresett. Ja, og det oppmuntrer til inkludering i stedet for splittelse. Det er et sterkt budskap som kan føre til positiv endring. Absolutt. Vi trenger flere stemmer som tar til orde for vennlighet og forståelse. Leksjon 42. Utforske nye perspektiver. Hei Anna, jeg har lest om ulike perspektiver på demokrati. Hei John, det høres spennende ut. Hva har du oppdaget? Jeg har lært at ulike kulturer tolker demokratiske verdier unikt. Ja, det er fascinerende hvordan historiske kontekster former disse tolkningene. Nøyaktig. Noen vektlegger for eksempel individuelle rettigheter mer enn kollektivt ansvar. Det er et interessant poeng. Balanse mellom de to er avgjørende. Absolutt. Det er med på å skape et mer harmonisk samfunn. Jeg tror diskusjoner om demokrati kan føre til dypere forståelse. Ja, og det oppmuntrer til kritisk tenkning om vår egen tro. Definitivt. Å lære av hverandres perspektiver kan berike våre synspunkter. Leksjon 43. Grunnleggende kontorrekvisita. Hei Anna, jeg trenger også binders og klistrelapper. Hei John, ok. Binders og klistrelapper er flotte for å organisere. Ja, de hjelper til med å holde dokumentene mine ryddige og gjør notater enkle å finne. Nøyaktig. Foretrekker du fargerike klistrelapper eller de klassiske gule? Jeg elsker fargerike. De gir litt moro til arbeidsplassen min. Det er sant. I tillegg er det lettere å kategorisere oppgaver med forskjellige farger. Ja, jeg bruker ofte rødt for presserende oppgaver og grønt for fullførte. Smart strategi. Hva med binders? Liker du standard eller dekorative stiler? Jeg pleier å gå for de vanlige, de er mer praktiske for meg. Praktisk er nøkkelen. Har du en bestemt butikk i tankene for shopping? Jeg tenkte å sjekke ut den lokale kontorekvisita-butikken senere. Det høres bra ut. De har ofte alt du trenger på et sted. Leksjon 44. Vise frem prestasjoner. Hei Anna, for å vise frem prestasjonene og verdiene våre, planlegger jeg også å legge vekt på tilleggsprosjektene vi fullførte. Hei John, det er en god idé. Å fremheve disse prosjektene kan virkelig imponere. Ja, det viser temets allsidighet og dedikasjon. Absolutt. Det er avgjørende å vise hvordan vi har gått utover. Høyre, syns du vi bør lage en visuell presentasjon for dette? Jeg tror det. Visuelle elementer kan gjøre prestasjonene våre mer engasjerende. Ja, grafer og diagrammer kan illustrere fremgangen vår effektivt. Definitivt.
Det lar publikum forstå informasjonen raskt. Bør vi også inkludere attester fra kunder? Det ville vært fantastisk. Positive tilbakemeldinger gir troverdighet til prestasjonene våre. Jeg begynner å samle alt nødvendig materiale for presentasjonen. Stor. Jeg kan hjelpe med designaspektet for å gjøre det attraktivt. Leksjon 45. Stemmeassistenter. Hei Anna, har du prøvd å bruke stemmeassistenter som Siri eller Alexa? Hei John, ja. Jeg synes de er utrolig nyttige for daglige gjøremål. De effektiviserer virkelig ting, gjør de ikke? Hva bruker du det mest til? Jeg bruker mest min til å stille inn påminnelser og spille musikk. Det er nyttige funksjoner. Jeg liker også å be om væroppdateringer. Absolutt. Det er praktisk å få rask informasjon uten å søke. Har du utforsket noen avanserte funksjoner? Ja, jeg har begynt å bruke den til å kontrollere smarthjemmenheter. Det er kult. Det må være flott å justere ting bare ved å snakke. Det er det virkelig. Det gir et nivå av komfort og bekvemmelighet til hjemmet mitt. Det burde jeg prøve. Integrering av teknologi kan forenkle livet betraktelig. Ja, det er utrolig hvor mye enklere oppgaver kan bli med bare en stemmekommando. Leksjon 46. Menneskerettighetsdiskusjoner. Morgen Anna, jeg leste om et land hvis utenriksminister sier som svar på kritikk av dets beklagelige menneskerettighetshistorie. Hei John, det høres bekymringsfullt ut. Hva sa statsråden? Han hevder at landet gjør fremskritt, men mange er uenige. Det er ofte vanskelig å måle sannheten i slike utsagn. Nøyaktig. Mange organisasjoner fremhever pågående brudd. Ja, og det er avgjørende å lytte til de berørte i stedet for bare tjenestemenn. Jeg er enig. Åpenhet er avgjørende for reell forbedring. Absolutt. Det er en kompleks sak som krever internasjonal oppmerksomhet. Hvordan tror du innbyggerne kan gå inn for endring? Jeg tror bevisstgjøring gjennom sosiale medier kan være sterk. Ja, det kan mobilisere støtte og påvirke opinionen effektivt. Det er viktig for alle å være informert og engasjert i disse diskusjonene. Leksjon 47. Utforske historiske attraksjoner. Hei Anna, Ontario er et historisk museum og en populær turistattraksjon. Hei John, ja. Det viser den rike historien til regionen vakkert. Nøyaktig. Jeg elsker hvordan den bevarer gjenstander fra forskjellige tidsepoker. Det er fascinerende å se hvordan folk levde i fortiden. Ja. Utstillingene gir et innblikk i dagliglivet den gang. Har du en favorittutstilling? Jeg likte delen om urfolks historie, det var veldig opplysende. Det høres interessant ut. Det er viktig å ære og forstå urfolks kulturer. Absolutt. Museer spiller en nøkkelrolle i å utdanne publikum om historie. Ja, de kan inspirere til større forståelse for arven vår. Jeg tror å besøke slike steder fremmer en følelse av tilknytning til røttene våre. Definitivt. Det er alltid berikende å lære mer om hvor vi kommer fra. Leksjon 48. Kvalitetskontrollspraksis.
Hei Anna, hvordan sikrer du kvalitetskontroll i prosjektene dine? Hei John, jeg fokuserer på regelmessige inspeksjoner og strenge tester. Det høres effektivt ut. Hva slags inspeksjoner gjennomfører du? Vi utfører både planlagte inspeksjoner og overraskelsesinspeksjoner for å opprettholde konsistens. Det er smart. Det holder alle på tå hev. Hvordan håndterer du eventuelle problemer? Vi dokumenterer dem omhyggelig og lager en korrigerende handlingsplan. Det er en solid tilnærming. Involverer du til og med i denne prosessen? Absolutt. Teaminvolvering oppmuntrer til ansvarlighet og forbedring. Ja, det fremmer et samarbeidsmiljø. Samler du også tilbakemeldinger fra kunder? Definitivt. Tilbakemelding fra kunder er uvurderlig for kontinuerlig forbedring. Jeg er enig. Det hjelper med å skreddersy tjenestene våre for å møte deres behov. Nøyaktig. Kvalitetskontroll er en pågående reise, ikke bare en sjekkliste. Leksjon 49. Start en sunn reise. Morgen Anna høres ut som en plan. Jeg er spent på å starte denne sunne reisen med deg. Hei John, jeg også. Det er flott å ha en partner for motivasjon. Ja, hva er dine første mål for denne reisen? Jeg ønsker å fokusere på balanserte måltider og regelmessig trening. Det er en flott start. Har du valgt noen spesifikke treningsøkter? Jeg vurderer å prøve yoga og noen kondisjonsøvelser. Høres bra ut. Jeg elsker yoga for fleksibilitet. Hva med måltidsplanlegging? Jeg planlegger å forberede sunne snacks og måltider på forhånd. Smart trekk. Det gjør sunn mat mye enklere i travle dager. Nøyaktig. I tillegg lar det oss prøve nye oppskrifter sammen. Jeg gleder meg til å lage mat og dele i det med deg. Jeg også. Det vil være en morsom måte å holde seg forpliktet til målene våre. Leksjon 50. Samlepunktsinstruksjoner. Hei Anna, er det noen spesifikke instruksjoner vi må følge på samlingsstedet? Hei John, ja. Vi må samles raskt og sjekke oppmøtet. Det er viktig. Hva annet bør vi være oppmerksomme på? Vi bør også lytte etter eventuelle meldinger fra lederen. Høyre. Kommunikasjon er nøkkelen i nødssituasjoner. Absolutt. Det bidrar til å sikre alle sikkerhet og koordinering. Er det utpekte områder for ulike grupper? Ja, hver gruppe har et bestemt sted å sette sammen for klarhet. Det gir mening. Det minimerer forvirring i stressende situasjoner. Nøyaktig. Vi bør også praktisere disse prosedyrene regelmessig. Flott idé. Det vil få alle til å føle seg mer forberedt. Definitivt. Å forberede seg fremover kan redde liv når det betyr mest. Leksjon 51. Utforske Roma. Morgen Anna, Colosseum og Vatikanstaten er museet i Roma. Hei John, absolutt. De er rike på historie og kultur. Jeg har hørt at arkitekturen er fantastisk. Har du besøkt? Ja, begge stedene er utrolige. Detaljene er forbløffende. Høres fantastisk ut. Hvordan bør jeg planlegge besøket mitt? Jeg anbefaler å bestille billetter på forhånd for å unngå lange køer. Det er et smart tips. Bør jeg få en guidet tur? Ja,
Det forbedrer opplevelsen med verdifull innsikt. Tor, jeg skal se nærmere på det. Noen andre steder du foreslår? Ikke gå glipp av Trevi-fontenen, det er vakkert, spesielt om natten. Jeg legger det til på listen min. Jeg kan ikke vente med å utforske rommet. Du kommer til å elske det. Hvert hjørne har en historie å fortelle. Leksjon 52. Kjøpe nye klær. Hei Anna, har du handlet nye klær i det siste? Hei John, ja. Jeg dro faktisk i går. Hva med deg? Jeg har ikke handlet på en stund. Hva fant du? Jeg fikk noen stilige topper og et par nye sko. Det høres flott ut. Fant du noen gode tilbud? Ja, butikken hadde utsalg, så jeg sparte ganske mye. Hyggelig. Det er alltid tilfredsstillende å finne gode kupp. Absolutt. Shopping med et budsjett kan være morsom. Foretrekker du å handle alene eller med venner? Jeg liker begge. Å handle med venner gjør det morsommere. Jeg er enig. Det er gøy å få meninger om antrekk. Nøyaktig. I tillegg er det en fin måte å binde seg over mote på. Leksjon 53. Besøke turistattraksjoner. Hei Anna, jeg vil besøke nærmeste turistattraksjon. Hvilken buss skal jeg ta? Hei John, du kan ta buss nummer 10, det går direkte dit. Det høres praktisk ut. Hvor lang tid tar det å nå attraksjonen? Det tar vanligvis rundt 20 minutter, avhengig av trafikken. Tor, er det noe spesifikt jeg bør se på attraksjonen? Ja, ikke gå glipp av den guidede turen, det gir fascinerende innsikt. Det er godt å vite. Er det noen begrensninger jeg bør være oppmerksom på? Ja, noen områder kan ha begrenset tilgang, så sjekk skiltene. Jeg setter pris på å ha hatt sup. Er det noen kaféer i nærheten for lunsj? Absolutt. Det er flere kaféer innen gangavstand. Perfekt. Jeg planlegger å ta en matbit etter besøket mitt. Høres ut som en fantastisk dag i vente. Nyt eventyret ditt. Leksjon 54. Reiseforsinkelser og kompensasjon. Hei Anna, jeg kom aldri til målet mitt på grunn av en forsinkelse. Tilbød de i det minste noen kompensasjon? Hei John, det er frustrerende. Hva sa flyselskapet? De nevnte at forsinkelser oppstår, men ingen kompensasjon ble tilbudt. Det er skuffende. Mange selskaper har retningslinjer for det. Nøyaktig. Jeg forventet en form for refusjon eller måltidskuponger. Det er uheldig når kundeservice ikke er nyttig. Ja, kundetilfredshet bør prioriteres. Har du vurdert å klage? Kanskje. Det er verdt å ta tak i for å forbedre tjenesten deres. Definitivt. Tilbakemeldingen din kan hjelpe andre i fremtiden. Jeg håper min neste reiseopplevelse blir jevnere. Jeg er sikker på at det blir det. Bare hold forventningene dine realistiske. Leksjon 55. Bedriftsnyheter og aksjemarked. Morgen Anna, mange leser bedriftsdelen av avisen for nye forretningsavtaler. Hei John, det er sant. Det er viktig for å holde seg informert. Hva slags nyheter synes du er mest interessant?
Jeg liker å lese om markedstrender og investeringsmuligheter. Ja, denne innsikten er avgjørende for å ta informerte beslutninger. Absolutt. Å forstå aksjemarkedet kan være ganske gunstig. Følger du noen spesifikke analytikere eller publikasjoner? Jeg følger noen få finansanalytikere på sosiale medier for oppdateringer. Det er en god strategi. Sanntidsinformasjon er uvurderlig. Ja, det holder deg i forkant i dette fartsfylte miljøet. Jeg burde begynne å følge noen analytikere også. Det er en fin måte å lære å øke kunnskapen din på. Leksjon 56. Lær av eksperter. Hei Anna, jeg hørte at det er en mulighet til å lære av eksperter. Det er godt å høre. Hei John, ja. Workshops kan være utrolig gunstige for kompetanseutvikling. Har du noen tips til å holde en flott presentasjon? Definitivt. Start med en sterk åpning for å fange oppmerksomheten. Det er et solid forslag. Hva med å engasjere publikum? Still spørsmål eller ta med interaktive elementer for å holde dem involvert. Flott idé. Det gjør presentasjonen mer dynamisk. Øv også på forhånd for å bygge opp selvtillit og jevn levering. Takk for tipsene. Jeg skal sørge for å bruke dem. Du kommer til å gjøre det fantastisk. Forberedelse er nøkkelen til suksess. Leksjon 57. Teknisk støttehjelp. Morgen, Anna. Jeg hørte at personalet vårt er tilgjengelig for å hjelpe deg med eventuelle tekniske problemer. Hei John, ja. De er veldig kunnskapsrike og lydhøre. Det er betryggende. Hva slags problemer kan de hjelpe med? De kan hjelpe med programvarefeil, maskinvareproblemer og mer. Glimrende. Hvordan når vi dem når vi trenger hjelp? Du kan ringe støttelinjen eller sende inn en billett online. Det er praktisk. Er det en responstid vi bør forvente? Vanligvis svarer de innen 24 timer, avhengig av problemet. Godt å vite. Det er viktig å ha pålitelig støtte. Absolutt. Det bidrar til å opprettholde produktiviteten og reduserer frustrasjon. Jeg skal ha det i bakhodet for fremtidig referanse. Stor. Det er alltid nyttig å vite hvor du kan henvende deg for å få hjelp. Leksjon 58. Fleksibilitet for betalingsplan. Hei Anna, jeg lurte på betalingsplanen for prosjektet vårt. Kan vi ordne noe mer fleksibelt? Hei John, det virker fornuftig. Hva slags fleksibilitet ser du etter? Jeg foretrekker en plan som gir mulighet for delbetalinger over noen måneder. Det gir mening. Det kan bidra til å administrere kontantstrømmen mer effektivt. Nøyaktig. Kan du gi meg noen alternativer for denne ordningen? Selvfølgelig. Jeg kan utarbeide et forslag som skisserer ulike betalingsscenarier. Det ville være nyttig. Jeg vil sikre at det fungerer for begge sider. Absolutt. Samarbeid er nøkkelen til en vellykket avtale. Jeg setter pris på din vilje til å imøtekomme forespørselen min. Det er viktig å finne løsninger som kommer alle involverte til gode. Jeg ser frem til å vurdere forslaget snart. Jeg også. La oss gjøre dette partnerskapet så smidig som mulig.
Leksjon 59. Opprette et produktivt arbeidsområde. Morgen, Anna, jeg har tenkt på hvordan jeg kan lage et produktivt arbeidsområde. Vel først et rotfritt område med naturlig lys. Hei John, det er en flott start. Naturlig lys kan øke fokus betraktelig. Ja, det gjør også at miljøet føles mer innbydende. Hva annet bør jeg vurdere? Inkorporering av planter kan forbedre luftkvaliteten og legge til en beroligende effekt. Jeg elsker den ideen. Har du noen spesifikke planter i tankene? Planter med lite vedlikehold som sukkulenter eller slangeplanter fungerer bra. Perfekt. Jeg skal definitivt se nærmere på de. Hva med skrivebordsoppsettet? Hold det viktigste innen rekkevidde og organiser arbeidsområdet ditt effektivt. Det høres praktisk ut. Jeg vil også minimere distraksjoner som varsler. Absolutt. Et fokusert miljø fremmer produktivitet og kreativitet. Jeg gleder meg til å implementere disse tipsene. Du vil merke stor forskjell i arbeidsvanene dine.